velkommen til Isak og Jonas, men i dag er ikke Jonas her. Og da blir det bare meg og dere. Så i dag tenkte jeg prøve sniper. Det er jeg ikke så flink på. Det jeg skal begynne å trene opp igjen. Team Deathmatch. Ja, for en. Yes. Look at that. Skal bruke. Tusen takk for hjelpa. Ok, så han bruker hagl. Jeg tør ikke å løpe dit. Ok. Skal bruke sniper, og han har sett hvor vanskelig det blir. Ok, bare hardscope. Nei, men se der. Nei, helvete. Ja, men neste gang skal jeg bli mye bedre. Og ikke en liten noob som Isak er. Ja, følg Postgamer og Isak Mikael på PS3. Yes. Og begge i sikte der. Nei. Ok, løp med revolver dit. Ok, jeg tok en. Så det er en til. Nei. Ja, men kan dere ikke bruke sniper? Du. Ikke bruk den. Skam deg. Ok. Skuddsikker vest. Det duger. Det duger. Bare sliding shotte den fyren. Kan vi ta eller hva som kaller man det? Tar han med den. Her skapper vi han. Så oi, plastikkvesten hjelper litt. Ok, tok du han? Bravo. Da har vi hans AC her. Så ser vi de der andre siden. Vet han kommer her. Jepp. Nei, det døde var kameraten vår. 1, 2, 3, vi løper. Yes, det der er så irriterende. Hei, er han der oppe? Nå er jeg litt forvirret. Skikkelig bad boy-fyr det der. Jeg må bare ha skorpe. What? Nei! Jeg suger jo med sniper. Det er i hvert fall ikke min skill. Eller jo, han er mest... Nei, faen. Yes, etter denne runden, da stopper vi filming. Ok, sniker oss inn.
Åh! Hvorfor bruker han den der dumme der? Nei, så får den der av. Så fikk han sentrigen. Ok, sånn var det ødelagt. Er det noen der? Ok, tenkte å stoppe filmingen. What? What? Hva er det med den der sentrigen? Den der tåler jo alt. Den blir aldri knust. Se her. Ok, skal jeg også bruke aser. Nei, sånn. Får vi bare knuse den forstendig. Vet noe. Fy flata skvatt. Fy flata skvatt. Jeg bruker også aser. Ok, den der dumme sentrien her. Ja, det var den. I hate this sentry. I hate this. Ok. Yes. Tenkte å spille litt Minecraft etterpå. Sette litt. Ok, take this. Nei, ikke kan. Ok, da er den. Ok. Litt inni der. Nei, men Isak! Nei! Hvor dum. Ja. Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Ha det! Da ses vi neste gang på MV3.